心了。Det er over ti! Fy faen! Jævlig fett! Vi er kommet til midten av juni. Sommeren har slått seg til ro. Grande gård var altså prestegård i flere hundre år. Så fant kirka det hensiktsmessig å finne nytt sete på den andre siden av Namsen, og gården ble solgt på auksjon i 1875. Kjøper var Åge Hagerups tippoldefar, eller Anne Ovidies tipptippoldefar, og gården var tiltenkt hans andre sønn. Inn på 1900-tallet fikk gården ny hovedbygning, både bredere og høyere enn det som er vanlig på disse trakter. Det har sin forklaring. Og den sønn som var her, han het for Karolius. Og Karolius, han så vel at det var lite hent på gårdsbruk, for det var dårlig tider på gårdsbruk akkurat da. Så han hivet seg på laksfisking og engelske fiskere. Og det huset med bak meg her, det bygde han opp i 1900-tallet. Men altså, huset er ikke som det vanlige Trøndelag. Hun er godt inn at det var en tegning som engelskmenn har med seg. På 1830-tallet dukket de første engelske fiskerne opp i dalføret. Så økte de på i antall til det som har vært en anselig turisttrafikk inn mot århundreskiftet. Hvor mange det var på det meste, finnes det ikke tall på. Men flere hundre må det ha vært rundt år 1900. Mange var her i flere måneder. Noen lorder fantes det blant dem, men de aller fleste var lettere titulert. Mange etterlatenskaper etter engelskmennene er samlet på laksmuseet på Ranheimsletta. Asbjørn Hagerup kan fortelle at det var mer enn laks og jakt som trakk utlendingene hit. Hva hadde de her å gjøre? Egentlig, ja, men det vi kan få inntrykk av, det var sønner eller et eller annet som egentlig ikke kunne gjøre noe hjem, da. Cox, som var laksfisker, og han var også da arkeolog, eller herstudert røver, som det heter på nynorsk. Og han gjorde som engelskmenn ellers, selvsagt, drev gravrøver. Og så er jo sagt, Namdalen er jo egentlig et ganske spesielt område, sånn rent arkeologisk, for det er jo vanvittige mengder med Bertnamshaugene som liksom toppen på det her historien. Det å reise fra England måtte jo være en kjempetur. Altså, han Cox kom jo med båt, og det vet jeg jo at det ble fortalt om at dere andre som kom på Gran, for eksempel, de kom også med båt, da. Og hadde med seg mye utstyr også, da. Pluss slags tjenere og alt mulig styr. Og så i tillegg til fiskeutstyr så hadde vi jo med seg han på grann. Der er det jo egen historie om det der selvspillende pianoet som står der. For det har vært et styr av en annen verden å få opp igjennom Dalom, da. Du begynte jo å spille, og hestene sprang løst og styret av stokken. Så det du mye spor etter engelskmennene da, i tillegg da. Ikke minst det at de da hadde etterløst seg mye hus som de helt delvis bygd, eller ga idé til da. Og det er klart at det var jo impulser som har sett spor i dobbelt forstand. Og så er det klart at de hadde spesielle behov. Veranda, for eksempel, er ikke noen namdalsk oppfinnelse, det er helt sikkert. Det er en sammenheng jeg svarer litt for dem, men de hadde behov for det. Svær veranda, det ene var liksom det vi kunne sett. Det resten var jo derfor at de skulle ha til snørene, ikke minst, da, skulle tørke snørene. For før inn det her engelskmennene kom, så var jo
laksen var noe som helst. Det var mat. Laksgalje, vi hadde laksgalje i beste fall. Eller de stakk da, lystra. Og så selv jeg som ikke er bestemt opptatt av laksefiske, jeg ser jo, altså, jeg var med på å ta inn laks. Jeg husker på om mor og faren min fikk en laks på 21 kilo eller sånt. Når han kom inn der, det var et kjort laks i times tid. Du gjort det, da, du skjønner hvorfor folk blir besett. Altså, det er jo, du kan ikke få en mer spennende. Første verdenskrig førte til at trafikken fra og til England avtok, og snart ble helt borte. Det er all grunn til å tro at savnet var stort på mange gårder langs Namsen. Det var heller ikke sportsfiske av betydning i mellomkrigstida, og naturligvis ikke under 2. verdenskrig. Men så, tidlig på 1950-tallet, begynner det å røre på seg. I 1952, eller om det var 1950, det er jeg litt usikker på, da begynte det å komme noen laksfiskere inn fra Danmark. Da hadde det Berlingske Tidende i avis, som en sportsredaktør som hette for Børge Munch Jensen. Og da kom den delvis hit, også bort til Namsos Jæger- og Fiskeriforening. Så da var en del bortleie. Da var jeg selvfølgelig, det kostet jo forholdsvis lite å fiske. Men det var starten. Selv om fiskerne fra Berlingske Tidene ble borte da Munch Jensen ble borte, kommer det fortsatt danske fiskere til Namsen. Også til Grande Gård. Også denne sommeren. Tommy Andersen og co. lader batterier ved bredden. Den eldste blant dem var også med i et av lagene fra Berlingske Tidene. Så får et par av de langveisfarene en spennende dag på elva. Først er det Tommy Andersen som får sitte med stengene. Så har jeg jo brukt dagskolen. Så! Ja, vi har hokk. Jeg lykker på. Farvel. Oi! Det er god, Tommy. Det er muligt nu. Så er han bare lidt mere opad. Når det hugger, er det 3 stenger i spill, og viktig å holde hodet kaldt. Nei, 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 nei. Rolig. Sånn der. Den tror jeg ser ordentligt, den tog ud i strømmen. Det er en god en. Det er også en... Den rykker lidt med hovedet sådan. Jeg tror også, det er en det. Det kan godt være en pæn fisk. Oj, sindssygt, mand. Jeg faldt sgu næsten. Ja. Ej, den er sgu over 5, den der.
flott. Den er totalt blank. Fyldt med lus. Kanon. Nå har de skiftet plass i båten, og Mick Nilsen får prøve seg. Der blir de satt i. Oi! Det er god, Tommy. Rolig, rolig. Sæt nu der ordentligt på. Sindssygt, den fløj ud af vand. Skal man sgu fat i den anden? Rolig nu. Ikke, nej, ikke træk den helt op. Du skal filde den ud på afstanden. Der. Størrelse. Jeg skal lige uden for de grene her. Jeg er totalt vild. Hvad siger du til det? Pas på grenene. Normalt der bliver de der også udefra, men... Jeg spurgte en gren der. Ja. Ej, der sidder på siden af den. Ja, jeg kan godt se det. Det kan også være, den er filtret ind. Er du klar, Tommy? Ja, rolig. Nej, den ser sgu da fin. Den ser da i munden. Hvor er det vildt, den bare. Kraft, det er med godt gamle regn. Ved elvebredden lenger opp på vallet kommer vi i prat med en enslig markfisker. For ham har laksefiske og miljø på gården vært helsebot. Ja, jeg har finnet perlen i mitt hjerte her i Namsen. Jeg har en... Det er barndom som har egentlig preget meg mye i forhold til det med vonde minner og sånne ting. Her får jeg ro i sjela. Og jeg har hatt mye depresjoner, og etter at jeg har begynt å fiske her, så har jeg begynt å livne til mye, mye mer. Så etter at Grande Gård og Anne og Pål og Åge og Martha har hjulpet meg, så har jeg... Jeg finner ikke noe bedre sted på denne jord. Kona mi skjønner det at jeg har dette det fiskegalskapen i meg. Og hun vet det at jeg får dra og fiske, det hjelper mye på det mentale hjemme. Første gangen jeg var her, så var jeg en uke. Men de siste årene så har jeg vært her i 3 uker hvert år. Så det har blitt lengre og lengre. I år skal jeg være her en måned. Så sier kjæringen til slutt, så er du her hele sesongen. Nå venter jeg blir pensjonist. Noen ganger får du veldig aggressiv bit, andre ganger får du sånn bitte små, så nesten som et abbor. Det er så småfisk, og det er ofte de største. De største laksene jeg har fått, det har nesten bare vært klyping. Det har ikke vært noe aggressivt. Jeg er en markfisker. Jeg fisker veldig mye med flue, men mark er liksom det som gir meg mest. I en av båtene lenger ned på vallet er det aktivitet og høy puls. Jeg tror han er stor, altså. Er den tung, eller? Er den tung? Ja. Ja, den gjør det. Det er typisk storfisk. Jeg har ikke sett noen. Jeg lar han få bare så litt. Prøv å få den litt opp. Nå prøv at de går ned i siden. Skal jeg treffe?
sikker. Ja, bare hold frem. Nå går den oppå. Ja. Hva større den der fikk sist? Ja. Her kommer den. Åh! Nei, ikke så. Nei, nei, jo. Pass på motoren. Jeg prøver å presse den opp. Press den opp. Sær. Er det ikke sånn? Han er ikke så stor, men han er fin. Han går andre veien. Ja. Han er fin, ass. Ja, fin laks. Stor laks. Det er stor laks. Ja, det må det være. Ja. Bare hold opp, opp. Fin. Og guljævel. Finally! Der satt den. Tok bare 22 timer. Ja. Anne og Vidi har fått på seg laksetøflene med rosa minkpels. De brukes når laks skal veies, naturligvis. For en glede. Det er fin laks. Ja, det var en fin laks. Herlig. Den er overfortjent. Yeah! 5,7. Øyemål. Ja, men det var bra. Øyemål. Smale øyene, men vekk er vi. Hver laks får sin bjelleklang. En lyd bevern fra Li har hørt mange ganger. Saken at det ble laksfisker for 51 år siden, det er jo litt spesielt da. For jeg var med svigermor mi på bingo. Og det var jeg heldig, så vann jeg i fiskerstang, sånn laksstang, men uten snell. Og så, min svigermor var en nabo med en som hadde et laksvall litt lenger ned, heter for Hildrem. Gunnar Ramdahl heter han, og så fortalte han der at jeg hadde vært ned laksstanga. Og du verden, Ivar, da må vi altså, fiske laks, ja. Ja, så sier jeg, har ikke noe snell. Nei, men da må du skaffe deg snell, da. Og jeg skjønner noe ikke mye til dere der, da, så jeg var så fiktig med snell, og og bare en sånn liten trommelsnær, det gikk ikke mer enn knapt 100 meter på. Så han stod flere av når jeg kom og skulle fikse. Ja. Fikk ikke noe laks første dagen. Men så sier han at vi må prøve igjen sen. Så var vi vekk andre dagen da, og da fikk vi en stor opplevelse. Da, som, og da ble bassinen bitt av, for da fikk vi en laks på 11 kilo. Så da var det jo gjort da. Men den største laksen jeg fikk, den var oppe i Bjøra, rett oppi her, i 96. Det fikk jeg min største laks på 19,7 kilo. Fra den eldre garde flytter vi oss over til rekruttavdelingen for å se om det er noe liv der. Så for et par år siden så tenkte jeg skulle klare å få konvertert William også til laksefisker. Det er jo hyggelig å ha noen å fiske sammen med. Vi har jo to døtter også, de har aldri klart å lure meg opp i elva. Så da ble William med for første gang i fjor, her til Grande. Ja, i fjor når vi skulle fiske, da fikk jeg 7 laks på en uke, og han fikk ingen. Første gang skjønte jeg ikke helt hvordan jeg skulle gjøre, for det var første gang jeg faktisk hadde fisket laks. Så jeg bare hørte på han, og så bare dro jeg egentlig. Helt til den kom på land, og så merket jeg at den, helt til jeg skulle dra den på land, og dro den ut sånn, kjempe mye snøre. Men altså, til slutt klarte jeg å få den inn da. Men jeg synes det var litt annerledes enn ørret og sånt. Ja. Så i fjor hadde vi en morsom episode når det gikk på en ordentlig stor fisk. Og da, den dro jo noe voldsomt av gårde med snøre og alt nedover. Og jeg rodde jo alt jeg kunne, vet du, inn til land i et voldsomt tempo. Så tenkte jeg, jeg hører jo når båten treffer land, så da får jeg bare hoppe ut av båten og så få dratt den inn og få William på land. Og ror jo alt jeg kan, og så hører du plutselig det smeller, tenkte jeg, nå er land. Så jeg hopper jo ut, egentlig uten å se meg om. Men da hadde jeg rodd inn i en stokk. Så jeg gikk jo ned under vann, med vann opp til her, og hang der med hetta baki her, og bare kaos.
Jeg begynte å stresse noe helt sykt, for den dro meg jo liksom ut i vannet nesten. Men det var en til person der som hjalp meg litt grann, da. Så imens pappa var i vann og liksom tok seg en svømmepause, og jeg var på land med han personen, da måtte han ene personen løpe ut og håve den fisken. Mm. Så det var veldig snilt. Vi klarte å få den på land til slutt, da. Den var jo 7 kilo. Så det var en ordentlig, ordentlig stor fisk. Det var den største fisken du har fått. Ja. Mm. I alt er det 20-talls båter tilgjengelig langs elvebredden, hver med sitt navn og maling som forteller hvor de kommer fra. Og båtene kommer til verden en av fjøsbygningene på gården, vanligvis med en nedkomst i året. Det startet noe med at jeg skulle prøve å lappe en båt åt Norge for mange år siden, som var så dårlig at det var ikke noe lapp på. Og så vi plukket en sånn og bruker en som mal, og så bygger vi en ny. Og så er han helt på. Så er det mange som velger å ro selv. Førstegangsreisende anbefales å leie en roer noen timer. Det kan være lurt. Det kommer jo mye folk, da. Så når behovet er der og er hjem, så prøver jeg å bidra så mye jeg kan, da. Nei, det tror jeg å snakke med, klare å snakke med folk. Og man må jo tilpasse seg etter folk, og noen vil snakke mye, og noen vil snakke lite, og ja, gi dem tips. Og det er ikke nødvendig, trenger ikke nødvendigvis å rope mest laks, men i hvert fall lære dem ting og vise dem elva, da. Selvfølgelig så vil man jo rope mest laks også, men... Når de kommer hit og ikke fisker før, så er det en fordel å... Fordel å ha noen som vet ikke, kanskje steiner og sånn ligger, så ikke en ting at du ror over det, men at de ikke kjører på land, da. Kjører på stein, da, med motoren og... Sånn som jeg har gjort også, jeg har jo hørt meg veldig mye folk, da. Roer som har rodd i alle år, og fiskere på gården, og spurt, og vært interessert å høre hvor de tar laks og hvor de anbefaler, og så lærer man seg selv, da, etter hvert. Så. Men det tar gjerne noen år da, før du blir fortrolig med og blir veldig flink da, på de plassene. Og... Det var noen megler som satt på telefonen. Holdt noe på med jobben sin. Ja. Altså, beite noe, og da... Samtalen går fort over. Ja. Det er mange opplevelser, vet du, men særlig de som, de folka som blir veldig glad. Det er artig. Hoppa med litt, da. Ja, hele fisken var hele, ja. En halvmeter over vannet. Det, så, det var en fin fisk. Ja, jeg... At du får... Sånn, stopp og sveil der. Kanskje en sveil der. Du ser den koblingen der. Der, ja. Der. Du får den opp. Ja, hold bra. Jeg prøver å... Da får du opp. Ja, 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 ja! Ja, dere! At Jens, du får den! Den er stor, da. Jeg er kjempeglad. Det er 50 timer dorging på Eidsvatnet uten tegn til liv, mens de andre der oppe drar inn fisk. Og så reiser jeg hit, og så endelig så ordner det seg. I neste episode. Hi, så lyst til å besøke paven. Sånn. Kommer jeg å komme ganger ned troppa med kaffekannen, ja. Så tenkte jeg, hva i all verden var han sa nå? Og så sier Jorat en gang til. I hi, så lyst til hals på paven. Å, jævlen, hva er det? Hva er det? Det ble en slags besettelse. Greide ikke å... Befri den tankene.
Men så kom vi over der to vognene som stod på Snåsa stasjon. Ja, februar 2017 fikk jeg med en real skrell. For det var jo noe av det første han sa, at jeg skal på laksefiske.